Det lys I de norske landskapene som inspirerer meg. Det irreelt lys. «63, 58, 55. Her det. Dette storformatverket har ikke vært vist I sin helhet siden 1956. Og det har vært liksom tapt for offentligheten kjempelenge. Det har ikke vært på utstillinger før I sin helhet. De som har skrevet store, viktige bøker om Anna Eva Bergman har ikke sett dette verket. Og når man ser på teknikken og går litt sånn tettere på, så ligger farge og glasur over metallet, sånn at det skinner lagvis. Og den dybden og den effekten kan man nesten ikke fotografere. Det så vanskelig hvis man ikke I rommet og ikke beveger seg rundt verket. Så dette et verk som må ses. Og vi gleder oss sånn til å vise det. Anna Eva Bergman blir født I 1909 og vokser opp hos morens søster og hennes mann I Fredrikstad. Allerede som 16-åring begynner Bergman på Statens håndverks- og kunstindustriskole, og etter kort tid blir hun tatt opp som student på Kunstakademiet. I 1928 reiser hun ut, først til kunststudier I Wien, deretter Paris, hvor hun blir elev av maleren André Løt. På dinner og dans I Paris møter hun sin store kjærlighet, den tyske kunstneren Hans Hartung. De gifter seg etter kort tid I 1929. I årene frem mot andre verdenskrig lever Hartung og Bergman et omflakkende liv med reiser og opphold rundt om I Europa. De opplever naturen, de maler og studerer kunsthistorien. Somrene tilbringes på Homburøya på Sørlandet og I Bergmans barndomsparadis, Hardanger. De bosetter seg på Menorca, hvor de tegner og bygger et moderne atelierhus med utsikt til Middelhavet. I 1939 vender Bergman tilbake til Norge. Hun skilt fra Hartung, slutter å male og fordyper seg I estetikk, filosofi, geometri og arkeologi. Hun livnærer seg som skribent og illustratør, og tegner og skriver sine erindringer fra tiden med Hartung I Paris og på Menorca. Somrene fra 1949 til 1951 tilbringer Bergman på Citadelløya utenfor Stavern. Her hun del av et kunstnerkollektiv som maler, tegner og fotograferer det karakteristiske kystlandskapet. Det lys I de norske landskapene som inspirerer meg. Det kanskje ikke akkurat et bestemt fjell eller en bestemt sjø, hvor det flatt, og hvor det vind, og hvor det et irreelt lys. Og alle øyene som ligger I havet. Og det det som jeg forsøker å få frem. Jeg vet ikke om det lykkes, men jeg prøver det I hvert fall etter beste måte. Studiet av natur med på å stake ut en ny kurs I hennes maleri. Et abstrakt uttrykk. Fragment av en øy I Norge en samletittel på flere av Bergmans malerier fra denne perioden. Abstraherte former med anelser til stein, fjell og svaberg, rytmiske linjer og avklarte former. Parallelt med studiet av natur har hun kommet på sporet av en ny teknikk, med tradisjon tilbake til middelalderen, nemlig å benytte bladmetall. Det skinnende metallet skal bli hennes vei inn I et nytt maleri. Hun gjenoppfinner seg selv som kunstner. Bergman får fotfeste I det norske kunstlivet, har separatutstilling I UKS og får sitt første utsmykningsoppdrag. Anton Bakke var jo den veldig ambisiøse direktøren på Farris Bad som bestilte dette storverket I 1951. Og så fikk hun bo på hotellet og malte det der til barn. Og det stod I lokalavisen liksom at det kunne ikke være noe mer moderne og fint dekorasjon på den barn.
når man leser om Anna Eva Bergman, så står det om igjen og om igjen i avisene og i bøkene gull og sølv, gull og sølv, gull og sølv. Men når jeg ser på denne, så jo korrosjonen, det i de gyllene områdene. Mens de områdene som lyse og sølvaktige, de har jo ikke reagert i det hele tatt. Sånn som det ser ut her. Og da må jeg jo spørre meg, hva det hun faktisk har brukt? Det har jeg malt med metall på alle bildene mine omtrent. På atelieret så har vi noe som heter XRF. Det et sånn lite røntgenapparat hvor vi kan sende røntgenstråler mot overflaten. Og da kan man si, her det kobber. Og i de lyse områdene så det signaler på aluminium. Og det kan være i malingen, men man må ta prøver for å liksom dobbeltsjekke det. Men da det i hvert fall ikke sterke signaler på sølv. Og hvis det hadde vært gull, da hadde jeg visst det. De vanskelig å restaurere, og de sårbare, det sant. Jeg hadde begynt i Norge å male med sølvblader. Og så begynte jeg i Paris. Det ble også antatt på Salon de Mai. I 1952 vender Bergman tilbake til Paris. Kunstens hovedstad og smeltedigel for kunstnere fra ulike land. Hun tar opp tråden fra tiden før krigen, og allerede samme år stiller hun ut på Salon de Mai i Paris. Snart møter hun også Hans Hartung igjen. Første søndagen jeg var i Paris, gikk jeg på museet d'Art Moderne. Og hvem traff jeg? Hans. Og da var det kjærlighet til første blikk. De gifter seg på nytt, og Bergman går inn i en intens arbeidsperiode. Enkle former med utgangspunkt i natur, trær, fjell og himmellegemer som svever mot en ensfarget bakgrunn. Stell avec lyn tar form på denne tiden. Titelen forteller at formen en tradisjonell stele, en høyreist stein reist som et minnesmerke. Mot en enkel, lys bakgrunn maler hun stelen sammen med en lysende måne. Bruken av bladmetall medvirker til de skimrende flatene. Dette et tidlig eksempel på Bergmans interesse for månen som motiv. I 1956 blir hun tatt inn i stallen til det prestisjefylte galleriet Galerie de France, der hun holdt sin første utstilling i 1958. Flere av hennes sentrale verk ble stilt ut her. Treet en form som går igjen i Bergmans kunst, og som motiv kan det symbolisere livets syklus. Den gyllene bakgrunnen kan minne om middelalderens altertavler. Dette var det første maleriet av Bergman som ble innkjøpt til Nasjonalmuseets samling i 1977. La Grande Montagne et av de første fremstillingene av fjell i hennes kunstnerskap. Et motiv med utgangspunkt i hennes erfaringer av natur, men også solid forankret i norsk og internasjonal kunsthistorie. Året 1959 flytter Bergman og Hartung inn i Rue Gauguin i Paris. Et område kjent for sine mange kunstnerboliger. Her får Bergman sitt eget store atelier og kan arbeide i stort format. Det nå hun skaper de monumentale maleriene som vises på de store utstillingene på 1960- og 70-tallet. Bergman var spesielt opptatt av lys. Et bilde skal være levende, lysende, inneholde et eget indre selvlevende liv, skriver hun i sin dagbok. Det skal ha en klassisk storhet, ro og styrke, som får tilskueren til å føle den indre stillhet, i likhet med det man føler når man trår inn i en katedral. Det norske landskap spiller en viktig rolle i Bergmans kunst. 2 reiser langs kysten av Nord-Norge blir sjelsettende. I 1964 tar hun med seg Hartung på reisen. De 2 erfarer de lyse nettene, havet, fjellene, landskapet og fotograferer begge 2.
I Frankrike blir minnene om norsk natur til malerier i stort format. Og det bildet var efter Nord-Norge-turen. Da hadde vi så mange inntrykk fra Nord-Norge, kolossalt masse inntrykk. I sin dagbok skriver Bergman om opplevelsene fra Nord-Norge. Natten var ubeskrivelig. Den overgikk alt jeg kunne forestille meg. Herligste sol hele natten, mens vi gled inn og ut av alle Lofotens underligste, trolske vesener. Et strålende, kraftfullt, usannsynlig eventyr. Det som om fjellene transparente. Intet stofflig mer. I 1969 Bergman Norges representant på São Paulo-biennalen i Brasil med 16 malerier i stort format. Her blir horisontene, havet og månen vist sammen. Utstillingen finner sted samme år som Apollos månelanding. Mennesket hadde satt sitt første fotavtrykk på månen og realisert mange hundre år med drømmer om den lysende satellitten. Horisontene, møtet mellom hav og himmel og havets bølger, konfronterer oss med forestillingen om det uendelige, det som befinner seg bortenfor vår rekkevidde. I 1973 flytter Bergman og Hartung inn i sitt nye hjem i Antibes, tegnet og formet av kunstnerparet selv. Her får Bergman et nytt paradis ved Middelhavet, og et atelier tilpasset hennes ønsker. Franske motiv dukker nå opp i Bergmans bilder. Inspirert av middelhavslandskapet maler hun havet og bølgene. Det lette sommerlige regnet får også sin fremstilling. Bergman har slått rot i sitt nye hjemland. Med seg tar hun minner om norske landskap. Okay. Jeg bestemmer meg ikke for å male Norge, men det blir norske bilder enten jeg vil eller ei. Det blir litt sånn merkelig følelse, irreelt. Det blir fint da. Endelig opp igjen.